Warloe har en taletid på inntil 5 minutter. Takk, president. Interpellanten Marianne Aasen mener at temaet som hun tar opp i dag, som handler om kjønn og undervisning, og kanskje forskjeller mellom kjønnene da, er en viktig sak som fortjener debatt her i salen. Det er jeg helt enig i. Derfor tok jeg også opp nøyaktig det samme temaet for litt over et år siden i en interpellasjon her i Stortinget. Og den interpellasjonen fant sted den 8. juni i fjor. Og det har vært litt interessant å følge debatten i dag, og samtidig lese referatet fra debatten i fjor. Det er tydelig at det er flere som har beveget seg litt grann i dette spørsmålet i løpet av et drøyt år. Jeg synes at interpellanten Marianne Aasen hadde en veldig god formulering når hun sa at vi kan ikke bare si at ja, så er det forskjeller på kjønnene, eller på gutter og jenter, men det får nå bare være slik. Det er jeg helt enig i når man studerer forskjellene og statistikkene litt nøyere. Men det var konklusjonen på interpellasjonsdebatten i fjor. Det var overhodet ingen interesse for å ta disse problemstillingene på alvor, og jeg oppfordret også statsråden den gangen til å ta initiativ til forskning, ytterligere forskning på dette området. Det står i interpellasjonsteksten, og det var der ingen interesse for. Og jeg må nok si dessverre at Tord Lien fra Fremskrittspartiet deltok jo ikke i den debatten i fjor, men Fremskrittspartiets innlegg i den debatten i fjor hadde en helt annen konklusjon enn Tord Liens innlegg, så også Fremskrittspartiet har beveget seg betydelig. Så til de som ønsker å sammenligne de to debattene, så går det altså an å lese begge når også denne kommer i referatsform, og det er ganske interessant. Jeg tror at vi har med å gjøre med en problemstilling som krever fordomsfri debatt, men det var tydelig at fordommene var mye sterkere i fjor. Dansk hjerneforskning, relativt fersk, men den fantes tilgjengelig også i fjor, viser at det er betydelige forskjeller når det gjelder 6-åringers evne til å konsentrere seg. 6 år gamle gutter klarer å konsentrere seg litt i overkant av 20 minutter, mens 6 år gamle jenter klarer å konsentrere seg litt i overkant av 40 minutter, altså dobbelt så lenge. Har dette så noen betydning for hvordan vi organiserer undervisningen? De fleste skolefolk vil åpenbart se konsekvensen i forhold til hvor lenge skal en skoletime være, eller hvor lenge skal man kunne forvente og forlange at elevene skal kunne sitte stille og være konsentrert. Jentene klarer det dobbelt så lenge som guttene i 6 års alder, og det er tilfeldigvis da de begynner i skolen i Norge. 4 ganger så mange gutter som jenter får diagnosen ADHD, altså sterkt utagerende adferd blant annet. Har det noen betydning? Ja, sannsynligvis henger det også da sammen med at 70-80% av elevene som får spesialundervisning i norsk skole er gutter. Så vet vi altså at spesialundervisningen kommer i for liten grad, og den kommer definitivt alt for sent. Det er noe komiteen har vært tverrpolitisk enige om, etter blant annet å ha sett på hvordan man gjør dette i Finland. Det er for lite, det kommer for sent, og kunnskapsministeren nevnte jo selv Ny GIV-prosjektet, det spesielle, skal vi si, nesten stuntet som nå gjøres, og som er åpenbart veldig bra, som settes inn mot elever i 10. klasse, som altså da sliter. Men disse elevene har slitt lenge, sannsynligvis. Problemene oppstår ikke i siste halvår i 10. klasse, det er kanskje da de når sin topp, og det er for sent å sette inn tiltakene, selv om det er bra at det gjøres, hvis alternativet var at det ikke ble gjort noe. Men det er jo da et paradoks at KS, som representerer alle skoleeierne i Norge, til komiteen for veldig kort tid siden, bare noen dager siden, i en spesialhøring for KS, var opptatt av å problematisere dette tiltaket fordi det strider mot opplæringslovens forbud mot å nivåinndele elever, og har tatt dette opp med statsråden og med departementet. Det må være ganske selvmotsigende at når regjeringen leter etter tiltak som skal virke, så må de altså gi seg selv unntak fra sine egne lover og regler. Jeg mener at spesialundervisningen har for høy terskel, den kommer for sent.
Den har betydning for gutter som altså åpenbart er overrepresentert i disse statistikkene, også i frafallsstatistikken i videregående, og vi må ta et oppgjør med opplæringslovens dogmatiske syn på hvordan man skal dele inn elevene i grupper.